La oss si at man har et veldig fint tre man glad i, og så har man lyst på et lik tre på andre siden av tunet, så vil man få et veldig lik tre med samme genetiske arvemateriale hvis man tar en stikling. Ja, i Bymletaten har vi altså da tatt stiklinger og satt på planteskolen. Det er med tanke på å ha like trær i alene, så vi får samme genetisk materiale. Her står vi altså ved siden av en småbladlinn, Tilia cordata, med frøkilde fra Frogner, fra Frognerparken. Det er tatt stiklinger på treet fra noen av de eldste linnetrærne i Frognerparken, som er fra slutten av 1600-tallet, begynnelsen av 1700-tallet. Stiklingene ble da tatt på linnen inne i Frognerparken for at man ønsker å ha like linnetrær som de originale gamle i Frognerparken. Her står vi ved siden av noen pil som er tatt fra stiklinger fra de store piletrærne i rådhushagen. De begynner å bli gamle og er i klimaksfasen sin, så her har man nye planter til replanting når den tid kommer. Det er da en vegetativ foredling, så det er tatt stiklinger på treet. Så disse trærne som kommer opp her har da samme genetiske arvemateriale som trærne som står i rådhushagen. Stiklingene ble da tatt i 2018, og da har de jo vært omtrent på størrelsen som disse her. Og nå kan man se hvor mye de har vokst da på disse fire årene. For å ta stiklinger så kan man rive av et årsskudd, gjerne med litt en halv 30 cm lengde på. Når man river det av så er det fint å få med litt av barken fra stammedelen. Der er det veksthormoner for rotutviklingen. Man kan også klippe av mellom fjorårets vekst og årets vekst, så man kan se ofte varierende trær på fargeforskjellen. Og da gjerne klippe av helt nederst ved sidegreiner. Så skjærer man et skrått snitt i det også. Og dette er pil, så her er det ikke nødvendig med en hormonvæske som man kan lave selv, som er gunstig å bruke på andre treslag. Da kan man klippe av biter av pil og legge i vann et døgn. Den væsken du da har når du siler dette av, den inneholder veksthormoner som fremmer rotutvikling. Så dette er pil, så her er det mye av det, så den setter røtter veldig lett. Så setter man den da altså i en lett vekstjord. Man kan ha flere skudd i samme potten. Og passe på vannet og holde det fuktig. Pakke inn i plast kan man gjøre hvis det er potter man bruker. Og passe på at det holdes fuktig. Og så etter en 6-8 uker så burde man se rotutvikling. Og da kan man potte det over i enkeltpotter for eksempel, og plante det ut neste sesong. Det som heter vegetativ oppformering, altså at man har samme genetiske arvemateriale på de plantene man dyrker fram, det kan man få ved å ta stiklinger eller avleggere. Da kan man ta en lav sidegren, sånn som denne her. Så skjærer man et snitt på undersiden, kanskje en 3 cm langt, sånn at det blir en åpning i barken her. Og så graver man ut en liten renne, sånn at det blir jordkontakt gjennom såret på undersiden og jorda under. Så kan man legge den nedpå sånn som dette, man kan legge en stein på, man kan sette en bøyle sånn at den holder seg i jord, og man kan dekke litt over med jord. Veldig fint å sette en pinne sånn at skuddet peker oppover. Viktig å holde det fuktig også, og da vil den sette røtter, og når røtter er satt så kan man klippe den av og potte den. Da har man en avlegger med samme genetisk materiale som morplanten man ønsker å kopiere. Da får man et veldig likt tre på sikt. Man kan også grave opp pisk, små trær, som er selvforynglet. Det blir da ikke en eksakt klone av en morplante, men det kommer da fra en hann- og hunnplante vanligvis. Og vi graver, dette er alm som er gravd opp for å erstatte mye alm som går ut på grunn av almesyken. Så vi har gravd opp en 50 pisk av alm i Frognerparken som er satt her på planteskolen for å kunne replantes i fremtiden. Det samme har vi gjort med platanlønn, som også er vanskelig å få tak i, for den står på fremmedartlista og har en viss spredningsfare, men er lov å plante i historiske anlegg som alene i Frognerparken. Da blir det ofte et tre som er vanskelig å få tak i, for det må man ofte til utlandet for å kjøpe inn. Og for å unngå import, så har vi begynt å grave pisk og dyrke fram her på planteskolen.